President, det var beroligende for alle de nye lokalpolitikerne at her bare fred og fordragelighet i kongeriket Norge, at det ikke i det hele tatt kan finnes kvist. Jeg skal prøve å være litt mer konkret. For Høyre så lokaldemokrati en av de viktigste musklene vi har for å ha bosetting i hele landet. Det at mennesker kan snu seg rundt i eget lokalsamfunn, se hvordan tilstanden kanskje komme på noen gode ideer om hvordan man kan endre ting, og så ha en mulighet til å gjøre grep. Vi enige om at man gjerne vil gjøre det sånn her, uten at man skal føle seg overkjørt av sentrale myndigheter for ofte. Det viktig. Det veldig viktig. Statssekretær Heidi Sørensen, hun reiser rundt med et lobbykurs, der hun lærer miljøvernorganisasjoner og andre særinteresser hvordan de på en best mulig måte skal stikke kjepper i hjulene for kommuner som vil tenke for mye selv. Og mitt spørsmål til representantene blir, har Senterpartiet noe medisin mot det her, siden man i utgangspunktet mener at det bør være fred, fordragelighet og muskler nok ute? Trygve Slagsvold Vedum, så god. Det var mange elementer i denne replikken. Jeg tar tak i det første elementet, begynner med det første først. Og det var at representanten sa at for Høyre så var kommuner veldig viktig for næringsutvikling og skaping rundt omkring i hele Norge. Og for Senterpartiet så ser vi på kommunene som et verktøy. Og i forhold til næringsutvikling så mener jeg at Høyre skal begynne å se litt på sin egen politikk. Jeg tror det aller viktigste vi har gjort etter at vi overtok makta, var den veisatsingen vi har gjort. I år så legges det 3575 km med nytt dekke. Når jeg har vært ute og reist, så det nettopp satsing på samferdsel, forutsigbar skattepolitikk, og så i neste omgang en kommune som server. Men man må begynne med å tilrettelegge for næringslivet direkte, og det har vi gjort gjennom ikke minst å satse på samferdsel, og at det har ført en forutsigbar skattepolitikk, der det ikke har skjedd flere endringer i løpet av ett år, sånn som det gjorde når dere hadde makta. For eksempel skognæringen i mitt fylke fikk 3 ulike skatteregimer i løpet av ett år, på grunn av at det foreligger med FrP og Arbeiderpartiet vekselvis.